Da har vi kommet frem til time 2. Det går fremover med andre ord. På denne timen så er det altså spredtslag vi snakker om, og spredtslag er å få god spredt I stikka din, sånn at den virkelig fri til å gjøre det du vil at den skal gjøre. Disse tingene tar, som jeg sa forrige time, det tar tid, men notetreningsøvelsene bak I boka kan være til hjelp, og så skal vi nå gå I gang med å spille øvelse 2A. Og den går I 2/4 takt, så nå teller jeg opp 2 takter, og så spiller jeg 1, 2, og 1, og 2. Jeg velger å bruke 1 hånd. Bytter hånd. Takt 9. Pause, pause. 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 Pause, pause. Så når du hører så spiller jeg den øvelsen her nå mye saktere enn det dere hører på CD-en, men det den friheten dere også kan ta dere når dere øver selv. Ta dere tid til å finne deres måte å spille dere på, spille det tempo dere vil, og kjenne etter at grepet godt, og få en god spredtslag. Det går kjempebra etter hvert. Lykke til!